Du lytter til Fanbanden. For noen uker tilbake så kom nyheten om at Olsenbanden-regissør og teamfilmgrunnlegger Knut Andersen hadde gått bort. Selv om Fanbanden nå egentlig er tatt sommerferie, så ønsker vi å dedikere en episode til Knut. Selv så ble jeg kjent med Knut våren 2017, da Fanbanden jobbet med forarbeidet til en dokumentar. Vi ville vite mer om oppstarten av teamfilm, og Knut delte sine historier og minner fra den tida. Vi gjorde et amatør lydopptak av denne samtalen, og deler av denne samtalen har vi nå klippet sammen til en episode med familiens samtykke. For meg personlig så ble Knut en god venn. Og noe som fascinerte meg med Knut, det var at han selv på sine gamle dager fortsatt ble fascinert og fant glede i filmmediet. Vi kunne sitte og se på en film, og så ble han henrykt over et filmatisk grep. Og med den samme iveren så fortalte han Torgeir og meg om pionertida i teamfilm, der han og Mattis Mathisen og Knut Bovim gikk fra å være reklamefilmskapere til å oppnå drømmen om å lage spillefilm. Denne episoden er til minne om Knut Andersen. Trodde tydeligvis på meg, for vi kom til et punkt hvor han hadde lyst til ikke å bare være direktør på Chat Noir og bare være plateprodusent og utgiver og musiker. Ja, han ville bli filmprodusent også. Og så hadde han da et manuskript liggende som Bias Bernhoft og Bjørn Sand hadde skrevet, og som Leif Juster og Ernst Diesen hadde rett på turné med. Det hette Ja vel, herr major. Og var primitiv liten militærfarse, som Egil mente at dette her kunne jo bli en artig film. Mattis var en jævlig dyktig fotograf, fin å ha med å gjøre, og en morsom effektiv fyr. Knut Bovim og jeg jobbet fint sammen, skrev dreiebok sammen til de første filmene, og klippet sammen og kom godt overens. Og da var jeg flyttet. Da sørget Egil for kontorer til oss oppe i 5. etasje i Klingebergaten 5, rett over Rosekjelleren, og vis-à-vis på gangen, der var det Norena-film, utleieselskap, som holdt til med Harry Ottersen, en høvding som hadde jobbet i film i alle år. Og vi fikk våre kontorer tvers over gangen. Men da startet dere teamfilm? Da startet vi teamfilm, under vingen på Egil. Altså, Operasjon Løvsbrett, der er det jo mange kjente skuespillere som dere hadde kanskje plukket opp fra. Det var folk vi kjente, og jeg hadde jobbet med mange av dem i reklamefilmer tidligere, og som Egil hadde på sin stall. Og det var fargefilm? Yes, det var altså, Operasjon Løvsbrett var fargefilm nummer to i Norge. Den første het Smugler i smoking, og var en kjempeflopp. Kan jo ikke glemme, altså, da vi hadde presentasjon av filmen for kinodirektør Eng og distributøren Ottersen oppe i kinografenes prøvesal i Klingebergaten. Så satt Egil der, og vi, revisor og andre som knyttet til selskapet. Ingen av oss lo. Jeg var drivende svett og nervøs, for hva er det som skjer nå? Dette her er jo ikke, dette er jo ikke morsomt, dette er jo bare tøvd. Gå ut til helvete. Og etterpå kommer Egil, det husker jeg da lyset kom på, så kommer Egil bort til meg og legger en hånd på skulderen og sier ut, ta det ikke så tungt, nå sender vi den ut på markedet og så ser vi hva som skjer. Nei, så skjøv jeg det så godt jeg kunne unna, og i møte så premieren på Klingenberg, masse mennesker, vi satt langt inn på benkerhallen, teamfilm,
Og så drukner jo salen var full, så drukner jo alle replikkene i latter. Mm. Hva faen, er det morsomt? Det må jo være morsomt, altså. Altså, jeg hadde vært så nervøs ved tanken på premiere og sånn. Og så ble vi da hentet ut fra benkeradene og fotografert, og det var svære oppslag i avisen, jeg har jo alt sammen her. Dagen etter suksessen var kolossal. Vi kunne bare gå over korridoren opp i femte etasje og se av vinduene til Norena-film og rett ned på Klingenberg-hjørnet og se at køen hver formiddag strakte seg fra billettluken og ut dørene oppover forbi regnbuen og opp til, mot Stortingsgaten. Men altså, i flere uker var det slik. Og filmen slo jo alle rekorder. Det er jo per dags dato den andre mest sette norske filmen i Det er Flåklypa. Ja, den har gått noen over siden da. Ja, men da tenkte jeg, ok, Flåklypa, den kan vi godt falle for den synes jeg var så fantastisk bra laget og morsom og alt mulig. Så det, det er en ære å falle for Flåklypa. Da begynte liksom ballen å rulle for teamfilm. Ja, du vet, da meldte seg øyeblikkelig behov for en oppfølger. Ja. Skulle hette Operasjon Sjøsprøyt. Og da var jo avtalen oss imellom at vi skulle bytte på regijobbene. Mm. Så nå var det Knut Bovim som skulle gjøre den. Og innimellom dette her, så hadde vi teknisk produksjon på andre filmer som ikke vi produserte, men vi var teknisk produsent for Egil. Ja. Og det var etter disse produksjonene at vi begynte å skjønne at kanskje vi kan stå på egne ben. Det kom til et punkt hvor Egil... Det hadde andre som han ville samarbeide med, Sverre Udnes, Pål Bang Hansen og så videre. Og han var selv knyttet til NRK, og vi følte at nå klarer vi oss selv. Så vi jobbet videre med vårt, og hadde fortsatt et fabelaktig fint samarbeid med Egil. Han kom og skrev musikk for oss, og ikke noen friksjoner og ubehageligheter der. Men nå skulle vi klare oss selv, og det gjorde vi. Det var en... Dette har jeg aldri snakket om. Dette var en slags pionertid. Jeg tenker jo mer på den med glede. Vi hadde jo spennende. Fra 62 til 69 rundt der, så var det jo... Alt dere lagde ble jo sett av mange på kino. Nå skal du huske på at dette her var jo... Vi startet jo i en tid da jeg ikke hadde fjernsynet. Ja. Men da fjernsynet begynte å komme og begynte å bre seg utover landet, da kunne vi nesten se på innspillingsstatistikken hvor fjernsynet er nådd. For det er plutselig tømmes kinoene. Ja. Sitter folk hjemme og glaner på prøvebilder for den slags skyld. Mm. Men vi fortsatte jo ufortrønt å lage filmer. Hurra for Andersens... Nå toucher du borti altså, en utvikling som kom til å styre en del av min dypere, seriøse filminteresse, for jeg hadde jo det. Det har jo ikke vært fordi at de pretenderer på å være politisk riktig eller noe sånt, men for meg har filmen vært et skikkelig håndverk, og jeg har satt min ære i å forsøke å lage og innrette meg etter prosjektet. Mm. Altså, lage en komedie som en komedie, og lage en seriøs film som Brent Jord, for eksempel, som den... Det dokumentet, den er ment å være historisk, kunstnerisk, eller hva du vil kalle det. Så jeg satt min ære i å innrette meg etter det manuskriptet jeg leste, og som jeg kunne gråte over, eller le av, og finne mening i, og få lyst til å gå videre med. Ja. Det jeg ikke lærte meg noen gang, det var det der med, som teaterfolk gjør, å instruere lange scener, og allting foregår, skuespillere beveger seg rundt og setter seg og reiser seg og går ut og inn av dører og sånt. Et langt... Akkepeiling. Det blir bare kaos for meg. Ja. Jeg må ta bilde for bilde, og ha tenkt på forhånd akkurat hvor, og så skal jeg klippe der, og så over til den. Altså, du spilte ikke en master, men du spilte inn bit for bit? Ja. Sier du det? Så klipp... Tok en master, og da satt de alle sånne rundt et bord og leste tekst. Og gjorde forandringer der hvor skuespillene hadde innvendinger. Hadde aldri noe prøve på arrangementer. Sier du det? Ja. Det er det jeg ikke tenkte. Jeg visste hva jeg skulle hente, for jeg har jo en tegnehobby, som du ser rett på. Ja, jeg ser det. Så jeg har laget tegninger til hver eneste scene gjennom hele min tid.
så rablet jeg enkle små skisser, og på forhånd visste jeg tegnpiler, hvor de skulle bevege seg, og alt det der hadde jeg klart på forhånd. Mm. Det gjorde jo jobben som fotograf forferdelig kjedelig. Ja. Det har jeg fått rene ord for fra enkelte fotografer som sier at jeg var dødskjedelig egentlig å jobbe med deg, for du hadde jo alltid hadde alt klart. Det nytter ikke å komme med forslag. Olaf Andersen er jo Aud Schønemanns første hovedrolle. Det har du rett til. Det var Auds første hovedrolle. Han var jo allerede da kjent. Men Aud visste man om, og hun var alltid kjempegod på scenen i smårollene sine. Men på film hadde man ikke sett henne så mye, bare av og til. Jeg hadde selv brukt Aud i Nydelige Nelliker, det var en film som bygget på noveller av Egil Lial. Nydelige Nelliker er en ujevn film. På sitt beste synes jeg at den er helt nydelig, det. Men så er det ting der, for jeg tenker, fy flate, har du laget dette? Hvorfor har du ikke klippet det vekk i tide? Men det var høyt produksjonstempo. Ja. Det gikk kort tid fra manuset kom til, ja, til ferdig film. Ja, det gjorde det. Ja, jeg visste at det, vi må ha premiere i august. Mm. Det er bare å kjøre på. Mm. Siste bilde i boksen var rett på laboratoriet i København, og der satt vi og klippet i den første tiden. Vi hadde et nært samarbeid med Nordisk Films Teknikk, som det het, ja, i Frihavnen, ja, i København. Vi hadde nemlig en avtale gående med Nordisk Film, fordi at Nordisk Film var også leverandør av danske filmer, mm, til Harry Ottersen i Norge, ja, Film. Ja. Så det ble en forbindelse. Så i stedet for å bruke norsk laboratorium, så reiste vi til danske. Fint samarbeid med dem. Ja. Og det førte jo i neste runde til at Gimpen fikk tilbud om å lage Olsenbanden. Og de fikk utstandet en avtale med Nordisk Film om å lage norsk versjon av den danske serien. Til og med nært samarbeid. Vi brukte jo en del skuespillere fra Danmark, fordi at vi kunne bruke en del scener, ja, som er med, og en del atelierdekorasjoner som var bygget ut på Nordisk Film. Så vi som en av Knut Bovem og staben reiste dit ofte, mm, gjennom hele Olsenbandetiden, ja, og gjorde opptak i de originale Olsenbandet dekorasjonene, ja, hvor Ove Språge og hans kamerater hadde løpt rundt og gjort morsomheter. Mm. Etter hvert så ble vi jo spurt om å regissere en Olsenbanden-film, ja, Olsenbandens siste bedrifter, ja, i 1975. Ser vi? Ja. Det var et travelt år. Det året skulle jeg lage to filmer. Ja. Det gjorde jeg. Knut var opptatt med Tut og kjør. Det var det, ja. Det var det. Jeg hadde tenkt, før dere kom nå, så hadde jeg tenkt, hvorfor skulle jeg plutselig... Ja, det var Tut og kjør, ja. Det var den. Disse Tunes-filmen. Ja, jeg hadde glemt hvorfor. Men plutselig ble jeg pålagt eller forespurt. Kan ikke du ta den? Og så kommer jeg tilbake til det jeg sa i sted. Ok, det er en oppgave. Dette er en farse. Det er en morsom film. Ja. Problemene stilte seg jo der med at vi har ikke i Oslo noen sånn bro som skal åpne seg. Ja, ja, vi må finne på noe annet. Ja. Mm. Og så fant vi da så jernbanetoget over Rådhusplassen. Men da så du den danske filmen før du satt i gang på den norske? Ikke jeg. Nei, jeg så den ikke. Å nei. Nei, jeg vil ikke se. Nei, du vil ikke falle i seg. Jeg fikk noen skriptet fra han som hadde oversatt eller skrevet og tilpasset forholdene til Oslos geografi. Ja. Men jeg ville ikke føle meg bundet av det. Nei. Og jeg var da ikke Mattis på kamera, som jeg ellers var vant med. Knut Løersen jobbet jeg med det året, både på denne filmen og på den neste, som ble gjort på sensommeren, den sommeren i 2015. Mm. Ja, for Mattis var kanskje opptatt med Tut og kjør da. Ja, det må ha vært det. Det er vel mest sannsynlig. Ja. Jeg forsøkte meg med noe på den filmen som jeg ikke hadde gjort før. Jeg forsøkte meg med å kjøre to kameraer. To kameraproduksjoner, ja.
Det hadde jeg aldri gjort. Og det ble jeg aldri noe særlig flink med. Men jeg tenkte at jeg kunne, at jeg på den måten ville jeg kanskje kunne få litt større driv over dialogscenene. Ja. Slik at de slapp å vente på å være så god og si sin replikk, og så klippe over den neste. Ja. Og så visste jeg at da kunne jeg pålegge skuespillene virkelig å pugge, altså vi kom på setet og hadde hele dialogen. Den dagen vi skal ta den sekvensen, ikke scenen, men da har vi et kamera der, og så har vi et kamera der. Det er litt som det de var vant med på teaterscenen, med å være, måtte jeg foreta noen arrangementer, og det er jeg vinner om at når jeg ser filmen, så ser jeg at det er ganske klønt gjort, men altså, det var slik vi kunne få det til. Det var fryktelig moro å lage den. Jeg likte jobben, og det gikk knirkefritt, og skuespillet, vi hadde en fin tid. Hvordan var Sverre Wilberg å jobbe med da? Og en nydelig mann, og Gud, jeg likte Sverre veldig godt. Jeg kjente han personlig, og han bodde i nærheten der hvor jeg bodde den gangen. Ja, han er gentleman, virkelig. Råsøde kjente jeg jo godt fra Brent Jord. Ja. I en alldeles annerledes rolle. Her sluttet den. Den blå dressen, den overtok jeg etterpå. Gjorde du det? Ja. Har du den ennå? Nei, jeg har ikke den. Men det var en morsom gjeng av bevarelser. Jeg har fine minner fra denne. Ja. De hadde jo laget fem filmer før det, så nå var de vel nok så sammensveiset, de tre. Ja, nei, hva det angår, jeg kom til dekket bord. Ja. Jeg er ferdig manus. Skuespillere skal kunne rollene sine bedre enn jeg kunne dem. Ja. Jeg bare påla dem lær teksten. Ja. Ha den i hodet, for jeg forventer større tempo. Ja. Det var mitt bidrag. Ellers så bodde jeg med dem, men de syntes jo det var artig å lage det seg. Ja.